På vegne av Vestrus, Trygg Trafikk og Vestland Fylkeskommune sørger vi for at den digitale russetiden blir mer spennende enn noen gang. Konkurrer i grupper ved å løse digitale oppgaver og bli med i konkurransene med premie til en verdi av totalt 50 000 kroner. Vi ses ombord på russetoget i Vestland. Nå som det begynner å bli varmere, så er jo det mye lettere å være ute. Hei, jeg heter Eskil, og jeg gleder meg til det digitale russetoget, fordi da kan jeg bli kjent med flere medruss. Det jeg gleder meg mest med russetoget er å være med venner og gjennomføre mange gøye challenger. Og bidra til et bedre fellesskap. Og da kan man kanskje samle seg flere, mens man fortsatt holder seg fra seg. Ja.